Sverre Isaksen er et navn som er både viktig i Tromsøs idrettshistorie, men også i byhistoria. Da arbeidsledigheten florerte i byen på 1920-tallet, var Sverre Isaksen en som stilte opp og hjalp der han kunne. Han ble på en måte som en far for mange unggutter i vanskelige perioder. Mange opplevde Isaksen som byens første sosialsjef gjennom sitt engasjement for vanskeligstilte nordbygutter. Sverre ble født i 1900. Han var sønn av Hans og Hansine Isaksen, som bodde i Hansjornesbukta. Han fattet tidlig interesse for idrett, og allerede i 1912 ble han medlem i Tromsø Turnforening. Mot slutten av Første verdenskrig, da fotballinteressen grep om seg, ble Sverre Isaksen bitt av basillen. Karrierehøydepunktet kom utvilsomt i 1931, da Tromsø Turnforenings idrettslag ble nordnorsk mester og for alvor satte sitt navn på det nordnorske fotballkartet. Men det Sverre husker best fra sin aktive karriere, var fra en helt vanlig kamp mot Skarp, hvor han ble flyttet fra sin vante backplass til angrepsrekka som center forward. Dette var enda mens Skarp-spillerne var forbilder for Turngutta, og i Skarps mål sto den svenske keeperen Cederblom. Isaksen putta to mål på svensken, og etter kampen kom Cederblom i garderoben. Det der er, ta meg tusen, en farlig grebb som skjuter både med bena, knærne og skallen.